Oh shit, allez. Viens, t'as. Combien t'as fait? Bam, topunda. And we are right there. Yeah, I'll pull my left. Ja, det farlig, altså. På toppen, og på toppen, mange. Hvilken topp? Ja, sorry, der. Der alle. Oi, jeg så han ikke, da. Nei, det var han som drev til meg. At det kommer. At det... Hvor er den rundt meg? Hør jeg? Mot deg, altså. Nei, jo da, jo da. Jeg har bare vibet bittelitt, så det er nok til å være førsteplass. Det er bare fint. Store ting på vei. Ja, ser meg på hurtigmannen. Nei.
den. Oi, den har veldig store ting. Oi. En ny kommer da. Ja, jeez. Oi, det her er intenst. Jeg vet bare bak oss. No.